Herregud, det her er så rått. Det her er så rått. Jesus, Jesus Kristus på hele korset i Jerusalem. Yo, hallo folkens. Jeg vil ønske deg varmt hjertelig velkommen til en ny episode med Four Star Horizon 5. Mitt navn er Fredrik Norvin. Det er som alltid utrolig hyggelig å se deg. I forrige video så lovte jeg at vi skulle ta oss og besøke en aktiv vulkan i episoden her. Og det skal vi selvfølgelig gjøre ettersom at jeg er et mann av mitt ord. Så før vi tar og fortsetter, så må du ta husk å legge en stor tommel opp i den her. Kommenter under i kommentarfeltet på hva din favorittbil i Forza Horizon 5 er. Abonner på kanalen min, følg meg på Instagram og Snapchat, linka under i beskrivelsen, og kos deg utrolig masse. Så da har vi hoppet inn i bilen, vi har kommet oss in-game, og nå er vi i hjertet av Forza Horizon 5, og her er vi selvfølgelig i min splitter nye Porsche, som er selvfølgelig også oppgradert. En helt sinnssyk bil, og en helt sinnssyk fyrverkeri. Hva i alle dager det er, hva det er for noe? I don't really know. Vi tar bare å kjøre på i alle fall og kjemme oss ut her nå fra den her garasjen og sette kursen direkte til det eventet som vi skal ta oss og utføre hele tiden. Vi skal ta oss og delta i. Vi skal ta oss og dra rett opp, så noe skjer rett opp på toppen her nå. Det er akkurat der vi skal ta oss og baile den akkurat nå. Hva i alle dager hvordan bilder vi får, det er veldig spennende på, men jeg tror mest sannsynlig vi kommer til å få noe rally eller noe offroad eller noe etterhånd noe spennende for å komme oss dit. Det som har vært dritkult da, det har fått en skikkelig biff, skikkelig grom Ford Raptor, så kunne jeg bare ha kjørt direkte rett opp, bare drit i veien, og kjørt direkte rett opp til vulkanen. Det var dritstilig. Så da er det rundt 100 meter igjen til Baja Expedition, eller Baja Expedition, altså det her blir helt bananas. Så trykker jeg bare på enter, og så ser vi på hvordan det her kommer til å gå ned, og som sagt, jeg er veldig, veldig spent på det her, og det er gledende å se det her nå i 2-3 dager, så jeg endelig får til å gjøre det her. Men jeg håper det blir seriøst ekstase til et event, så derfor tar jeg også å filme det, for jeg synes det blir... Jeg synes dette er veldig spennende. Jeg digger dere cutscenes'a og dere der... hva skal jeg si? Hvordan de har lagt opp løpene opp, hvor leven er. Altså, det er kjempestas. La Gran Caldera. Hva vil den si? Ok. Åh, spennende. Hæ? Dette skjedde det veldig spennende. Jeg håper ikke dette er drift, ass. Jeg håper legit ikke dette er drift. Hate å drifte, for jeg får ikke til. Jeg er så dårlig til å drifte, så jeg håper ikke det her er en driftebil. Ja, det er garantert en driftebil, ass. Hvorfor gjør dere det her? Slutt å vibrere. Slutt å gjøre det her. Eller kanskje det er off-pist? I don't really know. Hvor skal vi da? Det er jo ikke noe vei her da, så jeg bare føler at det er et eller annet på hva enn som er her. Vibrerer i bakken her, og det er ikke rart det er på dette under, skulle jeg si dette ut av veien. Nei. Hey, kjører meg rett i en stein. Dritbra spill, hæ? Dritbra. Hæ? Hvem som har mappet dere her da? Forbannet poteta. Jeg tror vi skal rett frem, vi skal rett opp, og ikke vi skal. Vet du hva? Jeg gidder ikke å føre etter det der. Glem det. Du har kjørt meg rett i en stein. Ikke snakk om jeg skal ta til føre etter noe da. Men dette er jo rått da. Dette er jo også et rått liksom. Selv om jeg er veldig, veldig dårlig til det her, så er det rått. Og se på lyssetningen her. Se på lyssetningen. Never been like this before. Vet du hva? Jeg gidder ikke. Jeg føler ikke etter veien. Jeg orker ikke. Jeg følger min egen veien. Hva er det der for noe? I don't really know. Ok, skal jeg prøve å følge etter veien da? Jeg prøver i alle fall. Jeg tror jeg er veldig, veldig dårlig, men det går fint. Jeg kan prøve baste. Prøve baste der. Ja da. Let's freaking go! Ja, vet du hva som blir mer aggressiv, eller? Det er meg, for du gir meg så jævlig teite veien. Live from the horizon event. Tvile sterkt. Nice. Let's go, let's go. Jeg er ikke så dårlig, da. Jeg kan ikke være så dårlig. Jeg er fungerende, kanskje, vil jeg si. You're on TV. Hva er det, ja? Jeg synes det var skummelt, da. Slutt å gi meg press, ja. Slutt å presse meg. Åh, det er vel rått da. Her er fast rått. Her gir meg så veldig god, men altså, jeg føler meg brukbar. Det er sånn du ser nå. Ikke snakk om å få kjøre meg inn her da. Åh, Jesus. Jesus Kristus på hele korset i Jerusalem. Vær så snill, ta meg. Slutt å riste i bakken. Herregud, det her er så rått. Det her er så rått. En her for liksom. Det her er så sinnssykt rått. Nei, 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 Sten. Nei, åh, Sten, vi er støkk. Nei, vi er støkk. Nei, vi er støkk. Kødder du? Nå kom igjen da.
Kan dere helikoptere være til å komme, please? Come to the one, let's freaking go. Jeg legger brei, ass. Jeg legger den her brei. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Åh, nei, jeg fikk ikke muligheten til å gjøre det. Jeg fikk ikke muligheten til å gjøre det, kødder det. Jeg vil ikke ha noe cuts inn her, jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre det. Jeg vil legge brei her. We have some time. Skal vi ta oss og kjøre på, skal vi se. Hva skal vi ta oss og gjøre? Find a location for the decimeter, call it sample from the hot spring elite. Alright, vet du hva jeg gjør? Jeg gjør sånn her, jeg. Sånn er det. Jeg gadder det ikke riktig. Change outfit. Ok, change outfit, alright. Det er helt greit, det. Nå får det da ikke Subaru. Jeg trodde jeg fikk en Subaru, altså fikk vi for... Final location for simpelthen, smash 5 steam wins to release geothermal. Et eller annet, jalla. Det var en i alle fall. Og så kom igjen nå, kjør på. Det var litt område å gå på. Som jeg ikke kan i det hele tatt gå på og kjøre på i det hele tatt. Har vi en på toppen her? Ja, vi har en her. Og hva er greia med Star Wars musikk, hæ? Kan dere slutte med Star Wars musikk? Nå ser han. Her ser han. Der er vi. Ja da, kom igjen nå. Hva er neste? Jeg må se meg onkel, ass. Dette er artig. Dette er seriøst artig. Åh, bomma jeg på den der. Kødder det. Kom igjen nå. Kjør på. Let's go. Kom igjen. Og så er vi noe lenger oppe her. Den der smasher akkurat. Den er rett bak den, tenker jeg. Woo! Og så femte her nå. Femte. Det var så kloss. Så den aller siste er final location for the cesiometer. Jeg vet ikke hvor den er i det hele tatt. Den er rett bort her. Jep, akkurat sånn som servert. Let's freaking go. Enter, klikker på den. Kjører vi på. Hva vi skal da også gjøre, jeg vet ikke. Dette er jo et bilspill, vi skal tydeligvis se på mål vulkannivået og litt måte på. Ok, men da har vi fått og gjort alt det vi skal ta oss gjøre. Kjempebra, rått, veldig, veldig kult. Og da er det bare å ta oss og kjøre buggen, altså Ford RS 200, Texiten. Skal vi ta med den her da, det skal vi ta så lenge litt bred her nå, bare for at det har litt lett i seg. Og så kjører vi på, mot Texiten. Nei, ikke mot Texiten. Kødda, glem det. Det er stjenen her. Glem det. Ok, kom igjen nå. Let's go. Sierra RX 30. Exit. Woo! Ok. Se her, ja. Bettre meg flyvebiler også, som er med her også. Bettre meg skoleprosjekt. Extreme Activity. Ja, du får sagt det, ass. Jeg skal kjøre Can-Am Karts her. Det er skoleprosjektene som er på kvalitets da. Ok. Nice da. Fett. Kan du slutte drit i det vibreringen, ass. Det satt meg helt ut. Så er det, skal vi rett frem? Ja, vi skal frem. Shit! Nei, jeg skal love deg, Det er ganske høyt opp nå, ass. Alright, fett. Dette er jo dødsstilig, da. Å få muligheten til det her. Skulle gjerne ønske jeg kunne ha den 9. gir, men den også. Gjennomfall her. Kose oss. Sånn, ja. Fett. First place må være enda fettere enn det her, da. Backer racing, hva mener du med det? Ja, men fortsatt kjører offroad. Nice. Jeg har Chumelito bak meg. Woo! Ha, fett. Vi bommer. Det er så deilig bom. Hva som skjer? Jeg har ingen annen som kan skjer. Nei, jeg kan faktisk ikke feile på den der. Jeg må bare ha med på tracken. Kom on. Nei, går ikke. Vi klarte det. Akkurat det. Vi kommer rett i et race, ja. Ok. Starter jeg fra toppen av vulkanen og plutselig blir med et race. Ok. Den er greien, den. Så kan du den hele trøyen litt, altså styr litt, da. Sånn, nice. Ok. Fett. Come on, let's go på finish line. Mot finish line nå. Kjører litt høyere, og så kjører vi. Få en apesvingen så lav som mulig.
Og der, woo! Førsteplass. I deres skoleprosjektet har jeg hatt bil her. Fett. Baja Expedition completed. Nice. Ja, det var good shit. Det var faktisk veldig artig. Ja, altså, jeg tok ikke feil i det hele tatt. Dette er faktisk veldig, veldig artig. Jeg digger det. Så her vil dere cutscene som liker godt. Hey, redder det Baja Outpost. Er det Baja? Eller er det Baja? Baja? Altså, det er Baja? Nei, jeg vet ikke, altså. Jeg har ingen anelse. Jeg kaller det for Baja. Baja-posen. Så da har vi fått låst opp denne delen her, og det er råkult. Vi har også fått et helt nytt hus som vi har på venstresiden. La Cabanja, La Cabaya, et eller annet. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å ta oss dra dit, altså, og se på huset, for jeg er veldig, veldig keen på å kjøpe et hus som ligger gatt med stranda, som er på en måte på den her, hva skal jeg si, den eksotiske delen av Forza Horizon 5. Ok, skal vi se. Discovered, fett. Jeg er litt tyst på hva som er det kuleste, eller hva som er det feteste huset som har på Forza. I hvert fall, nå har jeg låst opp det der, så da tar jeg bare å kjøre på og bale dit. Det har vært fett da, det har vært fett å gjort et cross-country race. Det har det, for det er noe som jeg ikke er så veldig glad i, men jeg synes det er dritrått. Jeg får en så skikkelig adrenalinfølelse av det. Nei, rett og slett at jeg ikke er god i, ass. Det er gammel derfor. Men jeg spilte å se på det huset her, ass. For jeg tror ikke jeg har vært her i hele tatt, faktisk. Jeg tror ikke jeg har vært her i hele tatt. Oi, oi, oi. Nå er jeg, ok, nå har jeg speed-greier også. Vet ikke, jeg skulle ha deltatt i hele tatt da, men ja. Jeg får bare ta og delta i det da. Kunne vi på hva det er, si. Pass deg, Beetle. Thank you. 219. Veldig, veldig dårlig. Veldig, veldig dårlig. Jeg fikk i alle fall, oi, jeg fikk 2 stars. Ja, ok, det var greit. Ikke dumt. Nei, jeg fikk 3 stars, kødda, vi fikk 3 stjerna. Kult. Veldig, veldig stilig. Så da kan vi bare ta og kjøre på med å kjøpe huset her. Jeg vet ikke hva det egentlig gir meg. Det gir meg ingenting så veldig mye barnfine rumor og en super wheel spin. 150 000 kroner. Det er ikke så veldig mye heller, så det går egentlig helt vilt for å være ganske nærme. Så da, fett, like a banja. Nice. Veldig, veldig nice. Så da får jeg en super wheel spin som jeg selvfølgelig har lyst til å ta og spinne med eneste gang. Den tror jeg faktisk jeg kan ta og spinne her. Så det er en god ting å fortsette se frem til. Jeg gleder meg utrolig masse til å fortsette eventyret her i Forza Horizon 5. Jeg håper virkelig du også gleder deg utrolig masse til det. Du får ta og legge en stor tommel opp videoen. Du får ta og kommentere på hva favorittbildet ditt er under i kommentarfeltet. Abonner på kanalen min hvis alle har ikke gjort det. Følg meg på Instagram og Snapchat. Linken er i beskrivelsen. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Straks vi bare starter igjen med en ny video. Alright, ha det godt.